Vi vet han Ola. Han legger litt til litt. Ja. Ja, vi gikk på en fjelltur da, og det var veldig romantisk, og vi tok kakao på toppen, og så ble vi hjemme hjemme, og så lå vi sammen. Nei, gratulerer da! Takk, kommer til å bli så søt sammen. Det er ikke det da. Gud, og tjekk litt her. Det var en gulig idé, klasse. Kommer det stort i Europa? Jeg tok henne på en fjelltur, sånn. Kjell, jeg vet. Men etter det, var det rett den dunken ned i seg med pappa! Kommer du sånn, Beik? To sekker. Jeg er... Æsj, hørte du meg? Ja, stakka. Så sykt ekkelt. Nei, jenta popper seg. Hvem var det? Hvem var det? Jeg er en transe, og jeg må på do. Jentedo. Og guttedo. Og... Jævla full for faen i helvete! Nei, det er du som er full, jævla hest!
Du ist so viel, dass ich dich auf der Falsche verschlafen habe. Faktisch, was Gefühl faktisch. Ja, das Gefühl faktisch. Stanley H. M. Romanze. Aktiviteter som krypskytting, utrykning på natten.
prøve et gevær, hvem vet? Min gode venn Mohammed skal følge deg hele veien. Du har nemlig vunnet en enveisbillett til Syria. Harald, Harald, vor der Tür steht bald Ramadan. Bitte sieht euch ordentlich an. No vodka, liebe Mama, yeah. Alkohol bis Ramadan. Seier von den Trappers und den
Jens Espen Severin Mikaelsen på Lippe. Verdens fineste gutt. Å, herregud, mamma, nå kan du ikke komme inn her sånn. Jeg har en viktig, viktig telefonsamtale. Ja. Men da tar jeg en avgjørelse som bestemmer at Rusmussen skal hete Sexual Predators. Greit. Ha det bra. Hei. Hei, gullet mitt. Du, i dag er jeg til å fortelle deg noe. Ling-Ling kommer ikke inn og får vaske leiligheten. Å, herregud. Ja, da ching-chongen. Nei, altså, hun skulle rett og slett... føde i dag. Da passer ikke rett og slett litt dårlig og... ja, rett og slett vaske leiligheten, da. Du, dette har jeg sagt til deg. Du kan ikke drive ansette fittekjæringer som skal gå rundt og... bare skal gå rundt og føde hele tiden. Vet du hva, Jens Espen? Du har et veldig godt poeng. Det er bra. Her kommer flyet! Vet du hva, mamma? Det er noe jeg bare må fortelle deg. Det er det som er i bussen min. Faren hans er ikke engang i testoppen. Ja, det er jeg jo med. Men du, Jens Espen, det er noe viktig jeg er nødt til å si deg. Pappa har mistet stillingen sin i Equinor. Hva? Nei, altså, de gikk litt dårlig der, da måtte de si opp noen folk, og da ble det pappa. Nei! Skjønner du ikke at vi kommer til å falle på indekstoppen? Skal jeg liksom få bussen min dra på tyna da? Som en fattig liv? Æsj! Æsj! Skal jeg liksom dra på charterturen nå? Skal jeg liksom begynne å si jeg, meg og deg? Nei, gud! Jeg har resten av meg! Gud! Gud! Aldri, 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 aldri! Altså, vi skal klare oss, vi, sant? Ja. Vi har jo 20 millioner, kanskje. Litt mer eller mindre. Og det skal vi klare oss kjempefint på. Få jo smør på rommene for det, sant? Ja. Og den russekontoen, den skal ikke meg og pappa røre. Men du får jo selvfølgelig månedlig å beløpe inn på den, sant? Du, vi skal klare oss. Men du, Jens Espen, nå må mamma gå. Så vi snakker, sant? Ha det! Her igjen, Liselotte! Ja, Jens Espen flyttet ut. I en alder av 18. Så moden og selvstendig. Altså, dette her er jo et prakt eksemplar på fremtidens generasjon. Slap on my knob, like corn on the cob. Check in with me, and do your job. Lay on the bed, and give me head. Don't have to ask, don't have to beg. Juicy is my name, sex is my game. Let's call the boys, let's run a train. Squeeze on my nuts, lick on my butt. The natural curly hair, please don't touch. First by the mate, second by the place. Third by the back, to have the whole face. Real name Rover, I said bent over. I started to knock, then came the odor. Smelt like mush, shouldn't have a whoosh. Told her to stop and take a douche. Once she did that, I didn't want the cat. So I bounced out and never came back. Å, faen, geværet mitt, helvete!
Hvem er det? Hvem faen? Å, oh, helvete! Kong Harald, hva faen? Ok, fuck. Hva faen, ja. Ok. Hvis jeg bare tar og... Bare tar og... Gjør sånn... Snitt. Å, du la sikkert ikke merke det. Jeg er så jævlig god. Nice. Å, fy faen, jeg har lyttet. Jeg tror kanskje jeg får vekk de parasettene med avføringsmiddel. Jeg kommer til å drite meg tvers ut. Ok, dette går jeg. Dette går. Fuck, nei, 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 nei. Fuck, det kommer, det kommer, det kommer, det kommer. Ok, nei, jeg klarer det. En i laget får beskytte landet mitt, og jeg klarer det for noe. Ja, vi... Nei! Fuck, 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 fuck! Det kommer, det kommer, det kommer! For Bergen, jeg klarer for Bergen! Jeg tror vi skal ta... Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You were wonderful, flawless, you were sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else. Vi tar
Er det trangt? Ja! Ja! She's not here, but I know what you are. What you are, baby. Look at the
Og jeg kommer ikke helt stille til deg. Geir, hva faen? Æsj! Hva skal vi gjøre? Hva faen, Geir? Fy faen, det var ikke en. Ok, vet du hva jeg gjør? Nei, Per, Per. Nå ringer jeg ikke sant tilbake. Dette kan ikke vi, dette kan ikke vi ha. Gjør det, Geir. Hei, ja. Jeg har bestilt en pakke fra dere. Og det var ikke akkurat det vi bestilte som vi tok. Ja, riktig produkt, ja, men feil farge. Vi bestilte i fargen 015. Og vi mottok i fargen 023. 015, ja. Sånn eggevitt. Sånn skandinavisk modell. Ja. Ja. Og garantien vår, da? Ja. Ja. De sier at garantien vår ikke dekker den, at vi bare må beholde pakken. Forpult adopsjonsbyrå! Helvete! Ungene i Oslo, fuck! Det er i to minutter, fordi det er en kabel som har rett igjen. Thank you.
Cosa c'è? Bare i et øyeblikk, du.
at du har synda. Men Gud er god, og han tilgir alle. Rens deg det hellige vannet før du drar. I fara en sønn som er hellig hans navn. Tilgi meg fara for jeg har syndet. Dette er første gang jeg skriftet. Fortell dine synder, far. Du kjenner ham dagen. Jeg hadde jobb i 18 timer. Jeg var sinnssykt sulten. Jeg var utpåsiv og trøtt og syv. Så jeg bestemte meg for å løpe på nærvesen og naske med meg som jeg var. Jeg bare tok det og løp. Så fikk jeg så sykt dårlig sanitet. At jeg ikke sov flere netter. Og jeg tenkte at han må jeg nesten bare gå inn med kjæresten din. Og han fortalte meg at jeg gjorde det. Han! Gay, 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 gay. Og en dag det har vært. Uff, det finnes mange syndefulle mennesker i Bergen, altså. Ja, det er i hvert fall til at jeg kommer hjem og slapper alle på sofaen. Hva var det jeg hadde? Alt er nytt med en da. Markus! Markus, kom! Det er det med. Gå og lære
grunn av seg I lykke og unger I min tåle. Et blikk på objektets sugegussmarkedus. Og
litt sulten etter nå. Han velger ikke på at jeg gjør det for å vette. Interessant. Nei, du skjønner ikke å komme. Helvete! Nei, Guro! Resultatet av fruktdyrsfylla er som oftest straff. I form av bli i husus for resten av ukus. Det var det vi hadde for denne episoden. I neste episode så følger vi med en som er alt for full til å dra ut på byen. Ikke meg, jeg skal faktisk bare rett forbi, jeg skal bare rett forbi! Jeg må bare fortelle deg noe, jeg må det. Jeg er ikke deg, jeg er ikke deg. Tilbake din lille flokk, hvor er det så du skyker en lenge nok? Du holder tilbake
ikke på krysset og farsen du tenker å spille sperre gress. Jeg gretter på Jesus, jeg gretter på sporten. Bare se hvordan jeg greier av sporten. Bærer du en gang, så bærer du to. Det jeg som styrer, jeg kåler.
Tenk pengene mine når jeg trenger deg. Hun er gullgraver og graver med en. Thank you, Kanye. I love your work. Ja, det var virkelig bra, Tone Damli. Takk godt. Jeg tenker bare å begynne meg med mine favorittsanger, det kan jeg. Du har vært inn med mine store forbilder da, hele min karriere. Hvor skal du gå? Jeg har glemt gangetabellen.
Neste. Du får den jobben. Kan du ta en bokbestilling her da? Yes,
Jeg tar en nummer 16, pølse og potetmos. Så tar jeg en Sprite og cola. Blanding, baby. Dikten nærmer seg slutten, og da er det viktig å ikke klemme for lenge. Du, jeg hadde ikke hatt det i dag. Det var det. Jeg har matte så hyggelig bra. Jeg hadde nok et hyggelig en gang i 2014. Da var jeg med en annen jente, og det var jo synd hyggelig. Det var ikke like hyggelig, selvfølgelig. Det skal litt til. Ikke kyss om en ikke vil. Men jeg hadde det kjempegøy. Absolutt. Hadde det jævlig gøy. Hadde det jævlig gøy til. Ikke be meg med hjem til deg, om du bor hjemme. Du, jeg tenkte... Skal ikke bare bli med hjem med meg og Toris her da. Nei. Ikke spør om hun vil prøve rullestolen til bordet. Du, jeg har faktisk fått med en helt ny rullestol. Jeg har Toris her selvfølgelig. Jeg har fått en helt ny gitarrmasse selvfølgelig med rullestol. Du vil ikke prøve. Du vil ikke. Og ikke liksom. Glem det. Ikke dra fra regningen. Fint kveld, ha meg igjen. Tusen takk. Hæ? Hva er det? Hva er det? Se! Se! Hva er det? Hva? Se da! Kom igjen, se! Hva er det for noe som er det? Se! Hva er det? Jeg synes det var gøyest å bli med Toris, så jeg fikk være med.
ensomt, du är så fin. Jag syns det var lite gøy när denne tassen kom på scenen. Ja. Men skuespillerna, vad syns dere var gøyest? Det var gøy när jag glemte gangen till Billy. Jeg synes det var gøyest når hun bestemte seg for ikke å lyssne til meg. Ja, men det har du vært. Jeg synes ikke vi kunne finne ut da. Er du katten? Ja, da er du med. Absolutt. Jeg synes det var gøy når vi kjøret hun gamle dame, bussen jeg. Ja, det var det. For å være helt ærlig, jeg synes hele greia var ganske spama. Men dere, vi har ikke bare hatt det gøy i dag, vi har jo lært mye og så lurer jeg litt på, hva tenker publikum? Andreas, kan ikke du ta spørre? Skal vi gå og spørre? Publikum? Det er panelen etter. Tusen takk, kan du ta noe på? Hei, hei, sa. Hei, du. Hei, det var litt bra. Hva synes du var gøyest med hele familien? Ja! Nå transen der skjønner i gang igjen! Ja, det var gøy! Og så du, hallo, heisene. Hva har du lært i dag? Ja! At prester liker å kile små gutter på tissen. Ja, det gjør vi! Det gjør vi ikke slik. Hei, heisene. Nå har vi mulighet til å velge hvordan vi skal avslutte hele familien. Hva vil du til å gjøre? Enda en dans, er du sikker? Er du sikker? Ja, hun er sikker! Jævlig, det vet du! Yeah.
forestilling hun har gjort. Håper dere koser dere. Vi har hatt en sinnssyk uke da, med femmer i Bete for eksempel. Så på en måte, ja, det jo takk egentlig til alle i hele revyen. En liten applaus for alle som har bidratt, uansett om det skuespillere, eller om det PR, eller om det Tord som måtte sitte her nå siste forestilling og pide seg gjennom på datesketsjen. Så en stor applaus til egentlig alle som har deltatt i revyen. Vi er jo bare elever, vi har laget alt dette her helt selv, kan man si. Men det er jo litt tekniske ting som vi gjerne ikke har helt peiling på. Og det har vi fått hjelp til fra vår lydmann da, Erik. Kan du komme opp på scenen, Erik? Han er jo ganske macho fyr, og vil gjerne ikke ha blomster. Han har hatt feil. Ja. Så vi kjøpte en potteplante, som han skal slippe å vante så mye og sånn, sånn at han skal bare ha den hjemme som et lite minne fra årets revy, da. Så det egentlig bare å... Takk for hjertet. Tusen takk til André. Vi ønsker deg til å komme inn her videre. Jeg håper jo at ja, det er ikke meg og Lova her da, for da er vi ferdig videregående. Men at dere kommer igjen neste år. Satser på at det blir minst like bra om de klarer det da, som det vi gjør. Greit, takk for at dere kom. Ha det godt. Nesten sier gutter der. Helvete. Kan du...